Hva trenger Norge for å ha et velfungerende helsevesen? Vi trenger leger, sykepleiere, sykehus og gode digitale løsninger. Løsninger og infrastruktur som ikke synes, men som støtter helsepersonell med nødvendig verktøy, slik at de kan utføre sitt livsviktige oppdrag og ta vare på pasientene, dine kjære og deg. Disse løsningene gjør at helsevesenet kan yte kvalitet og trygghet. For vi ser kanskje ikke alle de menneskene som jobber hver dag for at Helse-Norge skal kunne hjelpe de som trenger det mest. Som bidrar til kvaliteten og tryggheten. Men løsningene er der, fordi vi er der. Sammen med sykehusene utvikler vi fremtidens helsetjenester.